Året da. Og så hadde de en klokke som ringte når de ringte på gatedøren. Eller om de ringte. Og det hadde hun ikke forklart meg, så jeg sprang jo rundt hele huset. Og det begynner det. Men så, ja, når én datt ned, så var det gatedøren. Det var to, så var det spisestuen. Og tre, så var det. Jeg måtte se på tavla og kamp, så datt ned. Ja. Og da ville de et eller annet. Ja. Ja, for da ringte de bare alle trygt. Ja, og da måtte du stille opp? Da måtte jeg springe og se hva som feilte de. Ja. Og så måtte hun være skikkelig pyntet, og jeg hadde sydd meg en kjole på et sykurs før. Så hun skulle være med hvite marsjetter, og veldig fin. Ja, sånn, men likevel så. Men hvilke arbeidsdager hadde du da? Nei, det var jo hele dagen da, vet du. Hadde, ja, det var ikke spørsmål. Hadde gjerne en fri ettermiddag, skulle ha, men det vet du. Ja, det var jo vanlig å ha fri på onsdagen, var det? Ja, jeg tror jeg hadde fri på onsdag, faktisk. Og da var det utslipp i Bergen? Ja da, og da, ja, for da, jeg hadde en annen kusine, men hun var i en vanlig huspost. Hun hadde ikke sånne skrupler som jeg fikk. Men det var jo, det er jo artig å ha opplevd det da. Sånn var det. Hæ? Ja, der stod deres mat. Her var min og hun, andre sin mat. Vi kunne ikke gå bort der og spise, vi måtte ta til det som vi hadde her. Men det var jo god mat alt da. Så det var jo ikke, da, men bare den fikk du beskjed om det at sånn og sånn. Ja, vi fant oss i alt. Ja, vi gjorde det. Vi hadde ikke krav i det hele tatt. Og sleit, hva hadde du for måned da? Du hadde 290 kroner måneden, og det hadde jeg i mange år. For du var, hadde hus først i mange år? Ja, jeg var, ja, mange år. Jeg var i flere år i hvert fall. Men du vet, du hadde hus og mat. Ja. Og da hadde ikke du lønn, vet du. Men vi var jo, jeg vet ikke hva jeg skal si, vi var vel dumme på en måte. Så det var bra, det ble litt regler, både sånn og sånn. For det var ikke, gikk jo som andre, ja, men det var mye gøy, det var jo opp med Nygårdsparken, vet du, så. Ja.